Hjertelig velkommen til en ny episode med New Pokémon Snap. Vi har nå låst opp det siste området, nemlig borte ved Aura's stedet. Ruins of Remembrance. Dette her blir veldig spennende. Jeg er veldig spent på hvilke Pokémon som er der. Alright, vi stikker ned i ruinene. Alright, let's go! Houndoom! Ja, og så har vi... Åh, det Eldegoss! Ja. Oi. Ah ja, det det Crystal Bloom, ja. Hør så. Ja, ja. Skal vi se, hvor vi skal det da? Det er veldig gass! Oi, den lyser jo! Wow! Da ser jeg. Ok, vi skal faktisk rett ned i her, ja. Her har vi en hand-to. Bra. Det er sur, ja. Åh, Noivern! Det Noivern! Wow. Wow, se på den da. Hohohoi, ja. Vil du ikke ha? Så kanskje i veien da. Ja. Og se her da, her er vi Martins favoritt-Pokémon of all time. Suchulif. Oi, hva i all verden er dette her for da? Hva er den driver med? Oi, skal vi se. Jeg ser. Wow, hjerteformende markeringer. Wow, hva i all verden er det her for da? Dette her ser så utrolig kult ut. Hva er det du glad på da? Hva er det du glad på? Åh, se her da. Har vi en Golurk. Ja, hva har vi her da? Dette er noe helt merkelig. Kanskje vi har noe med de blomstene å gjøre? En blomst der. Ok, jeg tror jeg... Åh! Hihihem! Hva er det? Her blir Natto! Natto! Skal vi se. Ja, skal vi se. Nei. Du, Houndoom, du står liksom i veien da. Her er vi helt flott med Eldegoss. Ja, de statuene er de Ulmina-Pokémon som jeg møtte på. Se her da. Så søt. Skal vi se. Har vi gått ut i sirkler rundt omkring her, altså. Her, dette her må være av Wishiwashi, kanskje? Jeg husker ikke. Skal vi se. Å, jøss! Har vi Crystal Bloom i alle forskjellige farger? Wow! Hvis jeg kunne ha skutt alle sammen på der, så ville noe kult skje. Se.
Hæ? Er det en Goldberg, eller? Han er så i stille, han. Er det statuer eller noe sånt? Wow. Det er mye som... Oi. Det har oppdaget ganske mye kult her inne. That's why I like to hear. Houndoom! Det er en T-stjæres. Åh, den er bra. Så har vi Eldegoss. Bra. Har vi NATO? Det er fire stjæres, ja. Kult, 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 kult. BHM! Den er bra. Neuvern. Åja, det T-stjæres, den må jeg ta først. Sigilif. Åh, nå skyter sånne scanner til annet da. Det er kult. Golurk. Det er fint O-stjæres der. Crystal Bloom. Ja, den der må jeg ha. Og så gamle ruiner. Alright, det var det. A new discovery. A new discovery. Nice work. A new discovery. Den der er fin, ass. Herregud. Ja, mange fine midler der. Skal vi se, hva er det som skjer hos deg, professor? Thank you.
another set of amazing ruins! Great. That's right, and here's something intriguing about them. They seem to include two distinct types of structures. What's different about them? Mm-hmm. If we compare the ruins of the entrance to what we saw deeper inside the cave... Let me see... The cave part seems to have been built later, and possibly in a hurry. There was definitely something weird about that area. Why are we flying from the other islands in there? We can take that as evidence that energy from all throughout Lenthal is converging there. We can untangle these mysteries. I'm sure we'll find a way forward here. In the meantime, I'll finish work on another set of Evil Orbs. I'm sure they'll prove to be helpful. Alright. We're getting close to our goal. Thanks to all the research you three has been doing. Keep it up. Yes. Vi har gjort mye. Nå har vi fått tilgang til gullorben. Det bra. Yes. Da tar vi tilbake ned dit igjen, og så vil vi se hva som skjer. Åh, that's a landed! Åh, det er flere av dem. Herregud, de er gøy. Det er bra, det er bra. Åh, en boybat. Nei, woobat. Oi, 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 herregud. Den kom ut med ingen sted. Ok, jeg har kommet hit nå. Nå skal vi se. Vi ser ting. Hvis jeg på en eller annen måte prøver å... Hva skal vi se? Wow. Nei. Så liksom i veien da. Wow. Ja, jeg har det! Skal vi se. Her er neste da, det er der, det er... Skal vi se. Her er blomsten der. Hohohoho, det er kult, det er kult. Se, hvor er blomsen? Hvor er blomsen? Hvor er blitta? Hvor er blomsen til den da? Hva er det? Er det den? Ja, det er den. Skal vi se. Ja, men så flytt det da! Flytt det! Sånn! Og så er det liksom i veien da. Sånn. Det var det femte. Og den sjette... Nei, det var den fjerde, mener jeg. Ok. Der, ja! La oss se. Wow. Ok, hva skjer nå egentlig? Ja, hæ? Ok, ok. Det er noe spørsmål som skjer her. Nå har Golurk sperret utgangen ut. Utgangen da. Men ja, ja, jeg blir værre her litt til da. Oi, cutscene. Ja.
energy from each island seems to be flowing upward. It looks like that'll take you up. So up we go. I'll set up a teleportation point at the top. Why don't you come back to camp for a bit? Ja, ja. Wow. Oh, wow. Det er veldig spennende, altså. Nå er jeg tilbake igjen. Yes, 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 yes. Ok, jeg har tatt bilder av noen nye Pokémon her, så Houndoom, skal vi se. Den er fin, 1-stjerners. Er det noen 2-stjerners? Nei. Eldegoss. T-stjerners. Oi. Ja, den er fin. Zalandit. T-stjerners, ja. Wubat. Ja, den der er greit. Jujulif. En-stjerners, det er greit det. Og så er Golurk. T-stjerners. Den der tar jeg. Og så er det NATO. T-stjerners. Nice. All right. Nice work. A new discovery. A new discovery. Nice work. Yes, yes, yes! Fantastisk. Jeg gjør stor fremskritt nede i ruinene. Og gått opp på Reaches level 2. Ok, hva er nytt nå, professor? Looks like now's the moment we've been waiting for. If I've read you the topography correctly, this ought to take you straight to the center of the ruins, through the gate we saw at the beginning. Oh. That's where we find the Pokemon that was in the middle of the others in the mural, right? Yep. After all this, we might finally get to meet it. Yep. And I think we all know you're the one to handle that moment. Whatever. Yeah, yeah, of course you get all the fun. You better get some good photos. Say hi to Illumina Pokemon for me. Huh. I can see in your eyes and you're ready. That's the spirit. Alright. Good luck out there. Keep your chin up and your camera ready. Alright. Siste øyeblikk har kommet. La oss ha en titt. Illumina Spot, here I come. That's the source of the reading, but it's very faint. What is that anyway? Incredible!
This reading is off the chart. Wow, det Cernius! Det Cernius fra generasjon 6! Haha, se på den da! Den kul, ass! Oi! That was it. The final Illumina Pokemon we've been searching for. Go get him! Ja. Skal vi se. Ok, vi må bare lete litt rundt her. Oi. Hvis jeg bare kaster mange kuler på den, så vil den dukke opp. Den er i det ruinen her. Det prøver jo, men det er ikke så lett å treffe den da. Kom hit da. Please. Det gikk rett forbi jo. Nei, det gikk rett igjennom. Jeg traff. Wow. Oi. Åh, jeg kan se markør... Jeg kan se merkingen på... Wow! Fantastisk! Ok, hva gjør du nå? Åh, der er den, ja. Prøv å treffe den da! Treff! Wow! Nå må vi se. Nå må jeg få treffe deg en gang til da! Wow. Oi! Her kan man se det midterste! Av de seks zoomene på Pokémon. Cernius, Volcarona, Steelix, Wishiwashi, Megiridium og Milotic. Som er beskyttere mot de meteorittene som falt ned for 2000 år siden. Haha, så kult! Helt fantastisk. Ok, er det noe mer her nå? Oi. Wow. What just happened? Let's talk about it once you're back. We can not discuss, but first let's get to focus. Okay. Alright, Cernius. La oss bare plukke opp det beste. Åh, se her da. To stjerners. Herregud, det er så bra. Det er ingenting der.
Det er helt perfekt, helt perfekt! Man kan se mønstrene også! Oi, oi, oi. Jeg går til på Rushes level 2 også. Ja, hva skjer nå egentlig? Har jeg kommet helt til slutten av hovedhistorien? Wow. I knew it! We were right to believe there was another Illumina Pokemon! Demura was spot on! Yes, which raises the question. Did things really happen the way the mural deceives it? Maybe Xerneas calls out to all the others for help. So they could make a barrier or something to stop the meteorite. A barrier big enough to cover the whole Lentil region? I don't know. Yeah. That's gotta be what happened. That means the people who built the ruins long ago helped the Illumina Pokemon too. No. But the meteorite came 2,000 years ago. Shouldn't Xerneas have awakened long before now? I think stopping the meteorite probably took just about everything I had. So much so that I'm still tired after a 2,000 year nap. So... when do you think that mirror was made, anyway? What? Wait, what? Also. And who do you think made it? Wait! Why is you were able to meet those Illumina Pokemon? You guys get it, right? Get what? Of course! So obvious! It's so simple! Do you really not know, Professor? Pokemon can tell when someone really loves them! And they return that love right back! Right? Must be from a study I haven't read yet. We have got to get you out of the lab more often. Yeah. Ja, du nå du Pokémon Snap. Altså hovedhistorien altså. Altså helt ærlig, dette er helt fantastisk. Kjempebra Pokémon spill. Den er sikkert min nye favoritt. Ja, ja, dette var på New Pokemon Snap. Men jeg har på følelsen at det er postgame-innhold. Etter rulleteksten. Så dette her blir kjempebra, altså. Så nå får jeg bare la den rulleteksten rulle og gå, og så vise frem mine beste bilder. Underveis da, så det er jo fantastisk. Ok? Hvis det er noen news, hvis det er noen postgame-content, så må jeg kjøpe opp det. Tusen takk for at du så på denne episoden med New Pokemon Snap. Trykk gjerne like på videoen, abonner hvis du har lyst, og så ses vi til en ny video snart. Vi ses!